Nå er den country-Leif der bare satt etter en liten pause. Man har laget litt fine låter, vet du, så da må man sitte litt i tenkeboksen da. Så nå skal jeg framføre den siste låta mi. Det er en kjærlighetslåt om en dame da som forlot meg. Så som ikke savner så mye, var dum som et brød, men den må jo skrive om nå. Bruker munnspillet en i gangen, så det blir litt fras. Og så har jeg med meg, hvis du er, egen pianist. Så da skal vi prøve. Ja, er du klar? Smell i vegen. Treng, jeg kjenner den, vet du. My darling has left me. She don't love me anymore. But I don't love her too, because she's done so much better. So this is a love song som ikke er helt ferdig enda. Men den er så frikke trøg at det hiver. Vi får ta en litt rask grønn, kanskje. And when a little baby was born at the Kentucky home. Det, ta så prøv den. Hallo. Vakt oppe. Nei, kom igjen. When a little baby was a rock me coming in the cradle in the mall, in the cradle in the mall. Confused back home. Hee-haw! When a little Kentucky was a cradle in the morning, in the cradle, in the mall. Confused back home. Hee-haw! Ja, har du hengt deg helt oppe? Det er mitt show! Nå, ta deg opp og se! Ja, jeg har vært alldeles helt tullet da. Det er mitt show! Skal du ta drive med det da? Da slår jeg deg tak, jeg! Ja! Ja, ja. Da får vi prøve en annen pianist neste gang. Hvis det blir noe neste gang. Kanskje vi skal ty med trompet? Ja, ja.